bei der Game One. Ja. Ah, jag tror jag bodde som en egen. Nej. Jag är inte på tal på. Alltså detta, då var det så likt att... Det är en tumstock. Nej, och så här på... Kanske fil där. Kanske fil där. Kanske så var fil där. Fast det var lite tvil. Alltså det var kanske, men så likt att det... Vad vill du ha att komma åt? Ja. Grunna. Ja, vi nöjer. Program. Kört igen. Poäng åt. Typ 19 i blått. Ja. Och så blir det på något sätt på det blir. Ja. Det är rik.
Nå roper meg en skikkelig innstyrke. Tenk her. 42. Det er en kamp som går en tid her også. Ja, jeg tror det. Nå er det sant enda. Ja, ja, ja. Det var skikkelig. Det var jul før å være sant, ja. Det er en kamp som tar på tidligere. Ja. 58. Yes. 40. Robot. Nå rørte du kraft den. Nei. Ventet som under, vi da. 22, alt det. 24. Det er bra. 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 Det er bra.
fait fond, j'aime bien le bâton vert. Ouais, Você era só para o nosso cachorro. Olha como tudo Dobro nič. Oj. Dobro nič. Ma, fy ffo. Fy i'r o trad, efe.
Han kom inn og dritt på det. 85! Det var det var det som sa det 99. Ja. Det var 99. Så var det. Fy faen. Ja, ikke sant. 85. Det var noe som har blitt gjort før. Ja. Kommer alltid til hjemme. Så vet man det mange av det nå. Og 380 da. Å faen. Ok, han vil kaste 40 mer enn nå, da. Ja, men ja. Det er ikke noe som drog av de. Noen biler og mer gjør det. Skal man skal vi grense da, vi på kjell? Den grensen skal ikke nå gå. Da blir han langt fra. Veldig langt. Greier ikke noe, nei. Nei, nei. Bare 123. Inno før. Nei, jeg tar ikke. Jeg gjorde ikke det da. Går F-16. Inga før. 66. Ska vi kaste på dette for en sted? Ja. Klarer du det? Ja.
Ja. Ja. Olof. Det var det sista. Du får prøve å komme deg videre. Ja, jeg skal prøve det. 180. Hva skal jeg skjerke med? Jeg prøver i hvert fall å få 32 eller noe. Ja. En bra taktik av her, da. Ja, som den. Hæ? Jeg kjøpte blåttal i finalen. Jeg kjøpte blåttal i finalen. Ja, det var det da. Ja, det var 70. Det var 300 etter den andre. Ja, det var det. Ser du? Måsa bjønn. Det var bare litt interessert. Ja, da. Så sitte. Ja, så var det jeg. Okay.
140 igjen, ja. Yes. Bra. Då kom den. Lolle kom. 74.